Sekira. Han spiller mest fotball, men jeg må jo si at han tar seg veldig bra ut som modell også. Du ikke enig? Han har klær fra Vink, og han har steilet på håret fra Asalon. En stor applaus for ham! Så har du feia stroppen din som har gjort den til sin. Det er helt rått.